Jeg Børre Tronskog, jeg ansvarlig for JWC profesjonelt utstyr i Norge og Danmark og Island. I år så vi på LLB med en demonstrasjonsbuss som vi kjører rundt med i Europa for å demonstrere hva vi kan levere av studioløsninger, produksjonsløsninger. Så vi har to kamerakjeder, en med multikabel, en med optisk fiber som vi kan demonstrere med denne bussen. Og vi har CCU-er og fjernkontroller, mikser og hele monitor-rangen vår installert i bussen også. Her ser vi en verdensnyhet. Det altså verdens første håndholdte 4K-kamera. Det et helt nyutviklet kamera fra JWC som... Dette det første samplet som har blitt sendt ut fra fabrikken denne uka her, og det kom da til Oslo LLB i stedet for til Las Vegas og NAB. Vi har et kamera da som tar opp 4 ganger HD-oppløsning, så her sitter det 4 stykker SD-HC-kort som tar opp 25% av signalet hver seg. I tillegg så det 4 stykker HDMI-utganger for å kunne kjøre det rett på projektor, 4K-projektor for eksempel. Opptakene kan redigeres direkte. For eksempel Final Cut Pro, siste versjon, forberedt for å håndtere de 4 strømmene, pakke de sammen i en stor 4K-fil, og man kan redigere på vanlig måte.